ta vel imot kveldens programledere Philip Mathias Nilsen og Rolf Lien. I dag skal vi ha tre fantastiske gjester som skal si litt om hva de gjør og hva de brenner for. Nå starter showet! Let's go! Hjertelig velkommen til Connected at Live. Ja, som sagt får vi besøk av mange flotte gjester. Vi går gjennom temaer fra alt fra musikk til konfirmasjon og ja, ny generasjon og litt forskjellig. Og så neste tekniker. Neste bilde. Sånn. Hvis du har et spørsmål til kveldens intervju, så kan du sende det inn på direkt på Connected sin Instagram. Så da kommer du til å stille de hvis du sender lurer på noe. Ja. Ja. Første mann ut Elise. Elise en imøtekommende og ungtenksom frøken som har vært her i Connected i mange år. Hun har en brennende sjel i lovsangspennet. Gi henne en varm applaus! Velkommen. Velkommen, velkommen. Det var fint å se deg her i dag. Jo, takk. Ja, vi kan jo starte med hvordan du kom inn i Connected da, siden du har vært her så lenge. Ja, da jeg begynte på videregående, så startet jeg i klasse med en som var med aktivt her. Så da ble jeg med og på noen møter, og etter hvert så bare baller det på seg, og til slutt så man her hver gang. Mm. Så bra. Hva det du liker best med Connected etter alle disse årene du har vært her? Jeg tror det må bli folka, at det såpass bra fellesskap og mye, ja, mye liksom, det koselige folk, og alle bare samlet og har det gøy. Vi har hørt at du er noen leder i ny generasjon. Kan du fortelle oss litt om det, og hva dere gjør, kanskje? Eller, ja, ja. Jeg er jo medleder da, i ny generasjon på Lillehammer videregående avdeling Sør. Og vi gjør egentlig veldig mye forskjellig. Det som på en måte sånn hovedgreia da, at vi møtes en gang i uka i lunsjen og spiser lunsj sammen og snakker om forskjellige ting. Bare det vi ønsker, og av og til så har vi noe fra Bibelen eller sånne ting også. Men i det siste så har vi hatt en del sånn godhetsuker og bare spre glede egentlig. Og her noen bilder fra det øverste der er da jeg og Ingrid og Jon Ole stod og delte ut kakao, nei, gløgg og pepperkaker utenfor skolen rett før jul. På nederste bildet her er jeg og Ingrid og Aron og Jon Ole som sang lovsang i trappa en morgen. Og der hang vi tviss på alle skapene på skolen. Så har vi også delt ut kake og litt sånn forskjellig. Så det vi mest gjør på skolen er egentlig å spre glede og ja, bare ha et kristent fellesskap på skolen, da, der hvor det trygt å være. Det høres ganske morsomt ut. Er det muligheter for andre å bli med i en slik gruppe som dere har dannet? Selvfølgelig. Det er ny generasjon sentralt, der man kan jo ha det på hvilket som helst skole. Det er også ny generasjon, og så er det noe som heter laget, som er det samme. Som jeg vet at i hvert fall er på Lillehammer avdeling Sør og på Gausdal, hvis man går på videregående. Og det går også an å lage det på ungdomsskolen. Da må man kontakte sentralt, da. Men det er bare å spørre meg hvis dere trenger hjelp til å gjøre det. Hvis dere har lyst til å starte på skolen.
Ja. Da tenker jeg at de snurrer en film, ja. Som vi ser her. You think you know what God's up to in your life? You think you got his ways figured out? Oh, you think you're wiser than God? Do not give up on the plan of your God. You may not be able to see it right now. You may have no idea. All you're looking at is the back of the tapestry, and all you see are frayed ends and edges. You don't know my brokenness. You don't know my past. You don't know my sin. But behind the scenes of your life, a sovereign God is weaving the threads of your life to do something more beautiful than you could possibly imagine. Don't comfort me when I ain't finished. Don't teach me how to accept something that I haven't given up on yet. I'll be back. If you don't get an I'll be back in your life, you'll give up on your dream and miss an opportunity to see the... Who am I preaching to? I don't know who this is I'm talking to, but I feel like I gotta tell somebody to Ja, ganske inspirerende film dette der. Vi har en konkurranse som skal holdes I dag. Se om vi får den opp på skjermen. Den går ut på at man skal vinne en bibel og en t-skjorte. Det går ut på at du skal svare på et spørsmål som I hvilket år ble Tavern Ung til Connected? Og da står det under her hvor du skal sende inn ditt svar, og vi trekker en vinner til slutten av sendingen. Så bli sittende. Tusen takk til Lise som har vært med og svart på spørsmålet rett og slett. Applaus til henne. Ja, den charmerende gutten fra Lillehammer har hatt en fredagskveld fri for å kunne dele sin uimotståelige musikk med oss. Denne tiltrekkende mannen bedre kjent som Aron! Ja, velkommen hit, vår andre gjest, Aron. Tusen takk. Vi kan starte med, kan du fortelle litt om deg selv, sånn, ja, generelt? Ja, jeg heter Aron, jeg 17 år og går på Lillehammer videregående skoleavdeling Sør. Iblant så jeg med på Awake, som samme som Connected da, I Lillehammer, bare på Livets senter. Og så liker jeg å synge, og så spiller jeg piano og trekspill og litt trommer også, og litt gitar. Så litt av hvert. Ja. Ja, Elisa pratet om ny generasjon. Du med I den gruppen? Ja, iblant. Det ikke så lett å komme alltid, for vi har masse prøver og sånne ting. Men jeg prøver jo så klart å komme når jeg kan. Hvor lenge har du drivet på med musikk og kanskje lovsang generelt? Det høres ut som at du ganske aktiv innenfor musikk, da. Altså, jeg har sunget hele livet mitt. De første gangene jeg sang var på en sånn ordentlig scene, var i første klasse. Og så har det bare utviklet seg, men selve gleden ved musikk og det å lage musikk og synge og fremtre foran folk kom når jeg var rundt 14 år. Og da lagde jeg... Sånn min ordentlige første sang, som var til faren min. Og da meldte jeg meg på UKM, faktisk, ungdomskulturmesterskap, eller noe som det heter Ung Kultur møtes. Og har vært aktiv der også. Så.
Synger du I noe band, eller spiller du instrument I noe band? Ikke noe band akkurat, for det ganske vanskelig å finne nå for tiden, spesielt I Lillehammer. Men jeg har noen venner som jeg jobber sammen med, som jeg skriver sanger med. Så da fremtrer vi I duett, eller flere folk. Men, ja. Veldig spennende, egentlig. Ja, takk til deg. Det høres som at du har mye på gang. Kanskje til og med vi ser deg på TV. En fremtid, kanskje det. Takk til deg. Applaus til Aron. Tusen takk. Ja, da har vi holdt på en god stund. Har ikke klokke på meg, men ja. Jeg tror vi kan ta en liten reklamepause igjen nå. Så ses vi etter reklamepausa. Programmet sponset av Kiwi, Nordby Snekkerverste AS og Connected Kiosken AS. Smak og se at Herren god. Har du noe med det å gjøre? Nei, men det noen politifolk det nede her, så kanskje noe med det å gjøre. Jeg smarte her for noen tusenlapper nå. Kanskje noen prikker. Skjønner du? Takk skal du ha. Bare glipp til. Ha det bra! Det stille I dag, Johan! Hei, hei. Hei, kjære. Hva skal vi ha til middag? Vi skal ha denne. Yes. Hva det? Det en ny familiemiddag fra Stabburet. Det laks, pasta og grønnsaker. Ja. Den ferdig laget og frosset ned, så det bare å sette den inn I ovnen, og så lager den seg selv. En ordentlig middag, jo. Det sikkert noe barna liker. Prøv nyhetene fra Stabburet. Laks og pasta eller kylling og bacon. Voksenmiddag som barna elsker. Nei, gutt! Dette må bli slutt! Jon Arne, take it away! Hvis du vil nå opp til toppen, må du passe godt på kroppen. Godt på kroppen, godt på kroppen. Vil du være pigg? Ja. Frukt sunt og digg. Det skikkelig digg. Det blir så pigg. Det skikkelig digg. Det blir så pigg. Det skikkelig digg. Så pigg! Ha det! Ha det! Ta med deg søpla! Trenger ikke! Har du gjort leksene? Trenger ikke! Kom igjen nå! Du må gjøre lekser! Nei, jeg trenger ikke! Du trenger ikke å lære mer! Trenger ikke! Du må jo ha utdannelse for å få jobb når du blir stor! Trenger ikke! Men hvordan skal du tjene penger da? Jeg trenger ikke! Men du må jo få deg en jobb! Det trenger jeg ikke! Hvorfor trenger du ikke det? Vet du, du får ikke noen ukepenger hvis ikke du rydder rommet ditt. Jeg trenger ikke, for jeg har bankkort. Du, det ikke noen penger på det bankkortet. Ingen? Ingenting. Nå. Nå lanserer DNB kortloppen på DNB.no, sånn at man kan lære litt om kortvett, penger og bank før man får sitt første kort. K for kortloppen. Hjertelig velkommen til virkeligheten. En gang til. En gang til, bare en gang til. En siste gang. Please! Bare en gang til. Setting fire to our insides for fun. Collecting nights of
plassen her. Denne sommeren kommer det en plate fra en ekte amerikansk cowgirl fra Hedmarken, som aldri har vært I USA, men som allikevel lengter tilbake til Memphis, Tennessee. Jeg lengter hjem til en by som heter Memphis, Tennessee. Dette den etterlengtede platen fra den norske countrykometen Britt Memphis. Selv om Britt aldri har vært I Memphis eller danset line dance, finner du allikevel låta Line Dance I Memphis, Tennessee. Det line dance på loven, og stemningen på glem. Verdens beste lagersforening fra Memphis, Tennessee. Hallo! Med cowboyballaden Memphis tenne trist viser Britt at hun vet hvordan cowboyer triste. Typiske cowboyproblemer tas opp I låta Tennessee-rumpa jeans. Hvor beltet mitt? Hvor beltet til Britt? Jeg vet ikke du skal se mitt skritt, for jeg har Memphis Tennessee-rumpa jeans. Jolle, jolle! Av og til føles det som alt sagt I Tennessee. Hva mer kan jeg Memphis Tennessee? Når alt Memphis Tennessee. Men ingenting mer amerikansk cowboy country Memphis Tennessee-aktig enn radiohitten Memphis Tennessee. Og hvis du lurer på om plata snart ferdig... Nå det jagu Memphis denne siste låt på plata. Ja! Farvel Memphis denne siste låta. Ry inn I solnedgangen og kjøp plata på din nærmeste bensinstasjon. Kjøper du nå, får du med en ekte hest på kjøpet. Hesten fra Hedmark, ikke Tennessee. Programmet sponset av Kiwi, Nordby Snekkerverste AS og Connected Kiosken AS. Smak og se at Herren god. Hjertelig velkommen tilbake etter denne reklamepausen. Vår siste gjest I dag, ja, han kjent her I hvert fall. Jeg tror han kjent som sånn pastor eller noe sånt. Ja, mot pastor-greier. Lurer på hva de driver med, altså. Ja, jeg vet ikke helt, ass. Men vår kjære Niklas her. Wow! Velkommen til deg. Tusen takk. Takk for musikken. Ja, vær så god, vær så god. Det var lang nok. Ja, lang nok, ja. Ja, vi sa jo at du var en sånn pastor, og så lurte vi liksom på hva en pastor gjør. Du akkurat blitt pastor, så kan du fortelle hva du liksom driver med når du jobber som en pastor? Ja, når jeg jobber som pastor? Ja, iblant så hender det jo at når man pastor, da, sånn som jeg, så blir man invitert av folk som gjerne 18 år eller yngre til å på en måte delta på arrangement som lagd for ungdommer. Da. Mm. Og da, ja, det ikke så mye du må gjøre ofte. Du kan sitte I en sofa på en måte og egentlig snakke om det du driver med til daglig. Da. Ja. Ja. Og da, det veldig fin jobb. Mm. Men bortsett fra det da, Så det jo sånn at å jobbe som pastor en allsidig jobb, så det mange ting å gjøre. Men ja, jeg sitter jo ofte på kontoret mitt da, eller jobber hjemme og sitter og, ja,
driver menigheter da. Alt mm. som skal foregå her må jo planlegges og ja. Jon Ole trenger jo noen til å på en måte holde seg I nakken. Det hans ja. Ungdomsleder her, sant? Trenger noen til å, som passer på at, at han oppfører seg sånn da. Mm. Ja. Ellers det jo å skrive prekene til søndager og sånne type ting. Ja. Mm. Så gravlegge folk og føde folk. Nei, det ikke min jobb. Det ikke min jobb. Det var ikke... Nei. Men nesten. Ja, nesten. Nesten. Ja. Barnevelsignelse. Hvor lenge har du vært pastor her egentlig? Siden, ja, vi flyttet jo hit I oktober, men jeg har jo hatt titten siden august, så vi begynte å jobbe litt før vi egentlig hadde flyttet hit. Ja. Jeg og kona mi, for både jeg og kona mi som heter Kjersti, begge har titel pastor, mm. men det bare jeg som jobber her, eller får lønn da. Ja. Akkurat. Så, sånn men, det jo var kvinnfolk, de får jo ikke så mye lønn da, de her, stakkars. Men før du kom hit til Øyer, var du da pastor før du kom hit på en måte? Der du var før, var du pastor der også? Ja, jeg ble født pastor, så den har jeg hatt med meg. Nei, jeg har ikke vært pastor før, nei. Men jeg har tatt utdannelse før jeg kom hit, så jeg var jo ferdig utdannet på en måte teolog, eller om du vil. Så jeg har studert på en måte Bibel og filosofi og sånne type ting før jeg begynte å jobbe her. Men jeg hadde alltid en drøm om å jobbe I menigheten. Så det her var jo dream come true. Å få lov til å flytte hit til Øyer. Ja, Øyer. Ja, det var det jeg alltid hadde drømt om å flytte til Øyer. Ja. Liksom, sånn, det vel... Den minste bygda I Norge, dit vil jeg. ja, men beste bygda også, det ikke det? jo, absolutt. Ja, men siden av pastor så har vi hørt noe om sånn der, at du sånn leder for noe Tentro og greier. Konfirmasjon, kan du fortelle oss litt om det? Ja, altså Tentro er jo først og fremst et ord. Som er, du har jo ordet tenåring, ikke sant? Mm. Så føler dere at hvis man deler det I to, så tar du på en måte de tre første bokstavene ten, og så skiller de fra åring, da. Så bare så føler dere da, at man tar bort åring, ikke sant? Og så tar du et kristent ord, tro. Ja, det ikke nødvendigvis bare kristent. Du tar et ord, ikke sant, tro. Mm. Så setter du det bak ten. Hvis dere greier å se for dere da, på en måte. Da får man tentro. Mm. Så det, ja, så har det jo innhold, det har jo så klart et innhold, og Tentro jo et konfirmasjonsopplegg som vi skal kjøre her på tabernaklet fra høsten av. Og det jo et alternativ til å konfirmere seg på en måte I kirka eller humanistisk konfirmasjon og sånn. Og der har vi tenkt at vi skal ha masse gøy. Vi skal ha god undervisning om hva det vil si å være en kristen, hva det vil si å tro på Jesus, hvem Jesus var, hvem Gud vi tar opp tema som har med livet å gjøre, og det tema som relevant for ungdom, som har med ungdommen sitt liv å gjøre. Og vi håper at gjennom den undervisningen som vi har, så kan ungdommene får lov til å bli bedre kjent med seg selv, de kan få lov til å bli kjent med oss ledere her I menigheten, og de kan få lov til å få nye venner og bedre vennskap gjennom Tentro. Mm. Så har vi jo tenkt at vi skal ha noen turer og sånt da. Mm. Vi har tenkt å ha en typ sånn hyttetur eller telttur eller hva du vil, en slags vildmarkstur da. Vi har ikke helt landet detaljene enda, men det tenkte vi å ha på høsten, så det blir jo en litt sånn bli kjent tur da, der folk skal få lov til å ja, bare bryte isen litt og så bli kjent. Så på våren så har vi planlagt en tur til Roma. Ja, det blir gøy. Det blir stort. Og da skal... Jeg og Jon Ole var med der, altså, vi har ikke lagt et program enda, men det kommer til å bli kjempemasse kirkehistorie, og jeg skal gå gjennom 2000 år med pava og alt som har skjedd I den katolske kirke fra begynnelsen av kristenheten. Neida. Men vi skal finne på masse gøy I Roma, det skal vi gjøre. Mm. Nei, det høres veldig spennende ut. Du litt sånn annerledes som forhold til det jeg gikk på. Det husker jeg, men det var sikkert mye kulere da du gikk på... Hæ? Det var sikkert mye kulere. Ja, vi var selv var kule, derfor, det var derfor egentlig var
bra. Jeg reiser dere på tur, eller? Nei, vi var bare kule, egentlig. Det var egentlig alt vi gjorde. Vi kulene, liksom. Kulene, ja. Ja, det har jeg aldri opplevd, å være kul, på en måte. Sånn. Satt og bare kulene. Ja. Ja, det fett. Mm. Det var meget bra, husker jeg. Ja. Skal vi se, da. Har vi fått noen spørsmål fra dere som sitter i, der hjemme i salen? Nei, ingenting. Nei. Ja. Nei. Ja. Ja. For dette første gang du leder for en sånn konfirmasjonsgruppe, det ikke det? Nei. Ikke? Det det ikke. Jeg har faktisk vært tentroleder en gang før. I tillegg til at jeg har vært tentroelev selv, så jeg jo utdannet tentroer. Jeg har tentrograd. Første tentrograd. Ja. Men jeg var leder for tentro I Philadelphia I Sarpsborg for noen år siden, så jeg har vært borte der før. Det har jeg. Ja. Så, jeg skal bare si en ting til. For de som lurer på det, så det samlingen annenhver torsdag, og vi begynner første samling her på tabernaklet torsdag 24. august, typ rett etter skolestart. 24. august klokka 6. Ja. Da det bare å komme for de som vil gjøre det. Ja. Gamle nok. Ja. Gamle nok. Mm. Eller yngre nok, hva man kaller det. Ung nok. Ung nok. Ja. Ung nok. Ja, det jo... Vi vil jo ikke ha så mange voksne der. Nei, sant. Nei. Det jo 9. Klassinger, liksom. Ja. Nå sa vi jo deg, da. Ja. Mm. Ja. Ja. Sant. Men da takker vi for deg, jeg tror jeg. Da, ja. Applaus. Og så skal Aron her synge en sang for oss. Ja, det blir bra. Ja, denne sangen har jeg skrevet selv, og den heter Anywhere I'd Go. Den handler om at uansett hvor jeg ville ha gått, og uansett hvilket sted jeg på, så vil han alltid være der for meg, og vil alltid hjelpe meg I vanskelige situasjoner. Dear Lord, God Almighty, help me understand and find my way in life. God of love, God of glory, I need courage to defeat the dark and light. Anywhere I'd go, you'll be with me, you'll care for me, and any time I'd fall, you'll reach your hand, you'll help me stand, and we will praise you, Lord, with our mouths and our hearts. Anywhere I'd go, you'll be with me, you'll care for me. Forgive all my sins, Lord. God, fill me with love and heal my damaged heart. I don't know what to do, Lord. Take my hand and lead me through a time of mine. Anywhere I'd go, you'll be with me.
stand up, 'cause Jesus is my savior. He is my backup. Anywhere I'd go, you'll be with me. You'll care for me. And anytime I fall, you'll reach your hand. You'll help me stand, and we will praise you, Lord, with our mouths and our hearts. Anywhere I'd go, you'll be with me, you'll care for me. You'll care for me. Tusen takk. Det var noen vakre toner fra den kjære Aron. Ja. Ja. Det som skal skje videre fremover er at jeg skal si litt informasjon. Jeg kan starte med at neste fredag klokka 7 på kvelden, altså ikke på morgenen. Hvem står jo klokka 7? Ja, hvem gjør det egentlig? Ja, til skole da, kanskje. Det jo fredag liksom. Men, nei. Ja. Okay. Ja. men ja, klokka 19 da, for å gjøre det litt lettere. Ja. Så det Icebreakers. Woo! I bykirka. Og så skal vi ha en slags infofilm om Game of Tribes. Game of Tribes. Kommer det opp? Får det til? Ja da. Hei sånn gutta. Vi direkte inne fra sofaen her på Connected Night Live. Eller... For så vidt, det jo egentlig det dere det her tatt I opptak, ikke sant? Ja. Men I hvert fall, vet du hva, jeg skal informere litt om Game of Tribes. Det noen som har hørt om Game of Tribes? Ja, jeg hører dere godt I salen her. Vi tar det en gang til. Det noen som har hørt om Game of Tribes? Ja, flott, flott. Vet du hva? Vi har et scoreboard på hjemmesiden vår. Det lyder som følger. Rødt lag har 22 poeng. Blått lag har 28 poeng. Rosa lag har hele 36 poeng. Og gult lag har 25 poeng. Og det her da samlet utover den våren her. I diverse konkurranser, diverse aktiviteter som lagene da har konkurrert I. Og nå lurer jeg på, rosa... de for overlegne, eller det... Jeg vet ikke hva som skjer, de leder med 8 poeng over neste lag som kommer på andreplass. Hva det egentlig som skjer? Og nå I kveld, så skal dere faktisk få lov til å bryne dere på en aktivitet til. Jeg har hørt at rosa lag litt færre enn vanlig, så kanskje dere kan ha en mulighet til å slå rosa I kveld. Det noen som gira på det, eller? Ja! Ja, flott, flott! Vet du hva? I kveld skal vi kjempe I vinn på minuttet. Yes, det skal vi. Og vi hadde det som en test på kickoffen, men nå det virkelig hardbarket oppgjør mellom lagene, og vi så gira. Så følg med etter sending, så blir det vinn på minuttet. Vi snakkes! Ha det bra! Nå kjører vi musikk. Ja, vi stikker bak straks, og så har vi bra resten. Skal få litt mat, har jeg hørt. Mat, ja. Ja. Det blir musikk, ja. Wow. Og? Vi vet ikke hva det til mat, egentlig. Mat? Jo, egentlig. Det var noen sånne der taco... Baguetter? Baguetter. Wow. Ja. Alle vet jo hva det ikke sant? Ja, nei, egentlig ikke. Ikke? Vet ikke hva det Rolf? Nei, egentlig ikke. Vet du? Det vel sånne baguetter med slags... Taco? Taco-fyll. Ja. Men nå stikker vi bak. Takk for oss!
Programmet sponset av Kiwi, Nordby Snekkerverste AS og Connected Kiosken AS. Smak og se at Herren god.